Jeg er tidligere narkoman, 20 år, og vært nykter i 4. Noen ganger må jeg dessverre spørre om litt hjelp, som ikke er det enkleste. Sliter mye med angst og sosial angst. Tinder for gode gjerninger? Ja, vår visjon overordnet, det er også å skape en global bevegelse for hverdagsgodhet. Goodiff-appen, det er kort fortalt en app der man kan spørre om hjelp, man kan få lov til å tilby seg å gjøre en god gjerning. Det har hjulpet meg mye. Jeg har stått i vanskelige situasjoner. Uten den hjelpen fra Goodiff hadde jeg ikke klart meg. Og det er viktig at folk hjelper hverandre, og ser hverandre, og ikke glemmer hverandre.